Ok, gorilla nå? Nei. Østgorillaen finnes i to underarter. Jørgen, de kalles... ta dem ro. Du skal få snakke om hvorfor du burde bli ny maskott. Men jeg synes vi skal se på krypdyr og amfibier først. Og greit. De hopper, sklir, tasser og biter. Det var de. Oi. Ro ned. Kan vi få litt mer informasjon, takk? Vi har den binløse, armløse øgla, Mathilde. Hun er en slange. Ja, ja. Og så den skjeløyde, fargerike Kaja. Rommet snurrer. Kaja er en kameleon. Hun ser kanskje rar ut, men tunga hennes kan nå bytte sitt på et tidel sekund. Ser du? Og så de helt utrolige treige med skall på seg. Hva er det du snakker om? Det er Johnny. Hei, Johnny. Får vi høre hvor flink du er til å beatboxe? Hør nå. De er håpløse. Sant. Jeg synes det var ganske bra, ja, til å være en kjempeskildpadde. Så, elegant flamingo og beatboxende skildpadde er favorittene mine. Oi, ta den du, gorilla. Så frekt. Nå da. Ja, faktisk så er det primatene. Endelig. Sett på musikk. Så, gorilla er de beste nei, til... Nei. Først er det de andre primatene. Du vet, vi sparer det beste til slutt, og sant? Men... dere vet at dette er bortkastet tid, sant? Å, klapp igjen, Gjøran. Greit. Få høre om de slektingene dine vi har her. Alle synes apekatter er kule. Og etterpå snakker vi om meg, ja? Nei, jeg mener gorillene. Ja. Ja, ok. Så vi har Guro. Hun er en ekkel oransje ape. Orangutang. Unnskyld. Hun bor sammen med Nora, en prippengrå ape. Gibbon. Ja, hva enn det er. De blir de verste maskotter man kan få. De bare jager hverandre hele dagen. Ser du? Min publikums favorittprimat er lett. Selve... vent litt. Hva med bavianen, William? Mener du hestapen? Hva? Hvem er det du kaller for hestape? Ja, men ærlig talt, du ligner jo litt på en hest. Du leker en farlig lek, min venn. Vær forsiktig, ellers så kommer jeg dit bort og... Hei, folkens, vi kaster bort tiden her. Når jeg tenker meg om, er vel William litt for sint til å være en maskott. Men det er en primat til du ikke har nevnt. Endelig, ja! Jeg er stolt... Nei, ikke du, Jørgen. Det er keisertamarinen Brutus jeg snakker om nå. Nei, bare glem det. Alt for ond ape. Ja, greit. Så kjør på, Jørgen. Det står mellom flamingoer, skildpadder og muligens gorillaer. Nå er det din tur. Endelig! Hvorfor burde du bli maskott her? Det er med stor glede jeg nå kan presentere dyrehagens aller beste dyr. Det er det smarteste og kjekkeste. Ja, det er meg. Det ble nesehornet. Hva? Ja, det er jo det jeg har prøvd å si i hele dag. Maskotten har allerede blitt valgt ut. Se! Hæ? Dere har bare rotet rundt her og kastet bort tiden. De ansatte har allerede valgt nesehornet. Nei, at det går an. Oi, Jørgen, det var da triste nyheter. Her skal du få se på trist. Nei, hva er det der, Jørgen? Oi, du, nei, legg den fra deg. For du, altså, nei. Hei, det var ikke min feil, Jørgen. Ikke på kamera. Nei. Din kjiping. Yeah.